Velkommen til fiksfrokost. Jeg tror vi nærmer oss fiksfrokost nummer 20. Og når vi snakket sammen med hverandre her i dag tidlig, vi som fra Fiks, og alle de som fra Fiks, har sånne t-skjorter med en rød liten UiO-logo, så sa vi at det helt fantastisk å være i Domus Biblioteka. Så aller først en takk til Domus Biblioteka for å stille lokalene til rette, ikke minst når det ligger så sentralt i Oslo. Jeg heter Øystein Gilje, faglig leder for Fiks. Det har jeg vært noen år, og etter hvert så har jeg fått en relativt stor gjeng som jobber sammen med meg. Og vi har også en rekke såkalt frikjøpte, noen av de her i dag. Og det lærere som i skolen, eller det skoleledere som i skolen, og så de altså 20% sammen med oss, for at vi hele tiden kan ta pulsen på det som skjer der ute. Og det ingen tvil om at det mye som skjer, og i dag så skal det handle om digitalisering, hvor vi på vei, og spesifikt kunstig intelligens. Jeg skal starte med en bitte liten oversikt basert på noen få tall som jeg samlet sammen. Jeg har nemlig prøvd å tenke etter hvordan ser det ut i en vanlig uke i norsk skole, med tanke på disse elevene som sitter foran skjermen. Og derfor så har jeg vært i kontakt med Feide, det jo den felles innloggingstjenesten. Og for alle som opptatt av trafikktall, så vet du jo at vi stort sett blir målt og telt hele tiden mens vi på nett. Og skoleelever blir altså talt når de logger inn på Feide, når vi inne i et nytt døgn. I uke 10, og uke 10 det ikke vinterferie, uke 10 det ikke påskeferie, så det en vanlig uke. Så var det 1,77 millioner innlogginger i 2018, 1,89 i 2020 og i 2023 3,012. Hvis vi tenker oss at det rundt 635.000 lærere, nei, unnskyld, elever i 1-10, så kan vi dele det og cirka få opp tallet 5. Og siden det 5 skoledager, så kan vi anta i gjennomsnitt at hver enkelt elev i grunnskolen logger inn en gang hver skoledag i en vanlig uke. Så det selvfølgelig variasjoner, men det bare for å ta noe av størrelsesforholdet, og ikke minst at det har økt såpass mye fra den siste uka, tror jeg det var, før pandemien lukket ned landet. I årvis har vi ikke hatt nasjonal oversikt over hva slags type digitale enheter skolen har, og hvor mange som der ute. Det kom inn i grunnskolens informasjonssystem som en del av det tallet 16. desember 2021, og når det kom i desember 2022, så det sånn ut. Den blåaktige streken helt nederst viser antall elever som ikke har digital enhet, og den synker fra første klasse og mot tiende, og så å si ikke eksisterende fra nesten femte trinn og opp til tiende. Så har vi ganske sånn viktig skille, fordi at vi har rett og slett en relativt lav bruk av PC, men som stiger veldig mye mellom 7. og 8. trinn, altså overgangen barneskole og ungdomsskole, mens vi har en tilsvarende nedgang mellom 7. og 8. trinn når det gjelder iPad eller andre nettbrett. Chromebook følger en slags sånn bølgebevegelse, fordi at de store kommunene som har Chromebook, de har gjerne det fra 1. til 10. klasse. Så dette altså grunnskolen i Norge sin digitale økologi, basert på trinn, og det altså noe vi har tall på fra høsten 2022 og høsten 2021, så vi har det to ganger. Men vi har det ikke over en veldig lang tid. Og hvis jeg nå går 20 år tilbake, så har jeg hentet ut ett item, altså ett spørsmål, fra de såkalte monitorundersøkelsene. Første gang gjort i 2003. Her det antall elever som har oppgitt, altså selvrapportert, hvor mange timer de sitter foran skjermen. Og det de som mer enn 4 timer foran skjermen som har rapportert dette. Og da ser vi at 7. og 9. trinn ligger på et sted, startet på rundt 10%, og kom opp til cirka 20% hvis du slår de sammen. Videregående fikk jo PC-er, og har da ligget mye, mye høyere helt siden 2007 cirka. Så var det én undersøkelse
kun på 7. trinn i 2016, og så var det nye undersøkelser her. Men vi må jo anta da, at alle disse pilene peker oppover. Så i den perioden hvor altså norsk skole blir en 1-1 skole, i klasserommene 1-10, så har vi monitorert minst. ISILS-undersøkelsen, som er en internasjonal undersøkelse vi er med på, gjennomført i 2013, valgte ikke å være med i 2018, skal gjennomføres og blir gjennomført nå, knyttet til Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, og kommer da 2023. Altså tallene kommer vel i 2024. Organiseringen av timene er på en måte selve kjernen i det å skape god undervisning. Legge opp aktiviteter som fremmer læring, og kombinerer de på en sånn måte at det gir mening for elevene. I Grundig-prosjektet, som var et oppdragsprosjekt som Utdanningsdirektoratet spurte Kunnskapssenter for utdanning i Stavanger om å lede, så var vi også med fra Universitetet i Oslo, og det var også forskere med fra Høgskolen i Volda. Vi spurte rundt 2500 lærere om hvordan de hadde organisert siste time. Og da ser vi at slår vi sammen det de kalte lærerstyrte samtaler og lærerstyrt fagformidling, så fikk vi ca. 40% av tiden. Men 60% av tiden er gruppe og individuell aktivitet. For 20 år siden så var de tallene akkurat snudd på hodet. Men hvis vi ser inni hver enkelt time, og dette er fra et prosjekt som heter Gode eksempler på praksis, så ser vi, hvis vi tar tida og ser hvordan en time er satt sammen, at timer er helt forskjellige i klasserom hvor elever er blitt vant til å jobbe på datamaskiner. Noen steder så jobber man enormt mye individuelt, det er i høyre del her, og det er ingen avbrekk med at læreren snakker i hele klasse. Mens i andre timer så er det en slags, ja, det er nesten et symfonipartitur om hvordan timene er satt sammen av masse små aktiviteter. Og dette nyansenivået hører vi veldig sjelden om i den offentlige debatten. Vi skal nå prøve å bore litt inn i dette. Både ved å se hvordan det ser ut i dag med noen prosjekter, og ikke minst med en helt ny strategi. Men vi skal også se inn i framtiden, nettopp ved å kunne knytte debatter som vi ønsker her i dag til kunstig intelligens. Så nå kommer det altså 3 bidrag. Deretter tar vi en bitte liten pause. Jeg tror det er litt mer kaffe og kanskje et halvt rundstykke igjen. Og så har vi en panelsamtale her oppe, hvor det blir mulighet til å stille spørsmål fra salen. Og med det så gir jeg fagdirektør i KD, Geir Ottestad, ordet. Vær så god. Tusen takk. Det er en glede å komme hit og få snakke med folk som ikke bare er opptatt av politikk, men også forskning og kunnskap, når vi nå har en ny strategi å legge på bordet. Og det er også veldig, veldig deilig å kunne snakke om hva som står i strategien, og ikke bare snakke om at den skal komme. Dette har jo vært et langt løp, cirka 2 år in making. Det har vært viktig for oss å få til en strategi som plukker opp de problemstillingene som kjennes i sektor, og som kjennes på skolene, som kjennes i barnehagene. Vi har fått det til, mener jeg, ved å ha en veldig tung og god, godt samarbeid med KS, og kommunenes store og mange nettverk da, av skoleeiere og lærere og parter i arbeidslivet som har kommet til oss og som har snakket med oss og gitt oss masse, masse verdifulle innspill. Skal vi se? Jeg har en sånn, ja, flott. Vi har jo tatt som utgangspunkt da, at skolen digitaliseres på samme måte som samfunnet. Og at alle arbeidsprosesser i skolen nå er i ferd med å bli digitalisert. Vi ser at det er stadig større datasett om elevene, men også av elevene som flyter rundt, og som vi i varierende grad har kontroll på. Vi ser også i sammenheng med innføringen av 1-1 og antall enheter, internettilgang hele tiden,
ikke bare i elevenes egne lommer, men også på elevenes skolebaserte enheter, at det et økende kommersielt press, og kanskje ikke all verdens gode kontroll med hvor data for elevene havner. Vi ser også at det har kommet til mange nye muligheter teknologisk, men også mange store utfordringer, og sist eksemplifisert med ChatGPT-diskusjonen da det kom på tampen av strategiprosessen, og litt armer av bein, det må vi innrømme. Så her den. Den finnes i et veldig eksklusivt lite opplag i papir. Den snart revet bort. Vi lager vel kanskje noen nye. Men siden det en digital strategi, så håper jeg de fleste laster den fra internett. Hva vil vi oppnå da? Hva liksom målsetningen med dette her? Jo, for det første så hadde vi har ingen intensjoner om å tukle med fagfornyelsen eller rammeplanen for barnehage. Det har vært veldig viktig for oss å gå ut og si at de målene og ambisjonene som på den faglige siden, vårt arbeid skal støtte opp under det. Det har vært helt fra bunnen av når vi jobbet med strategien, at grunnpremisset da. Vi peker på at kompetansebehovet blant de som jobber med barn og unge i sektor stort, og da snakker vi ikke bare om lærere, vi snakker om alle som inne i sektor på en måte. Vi trekker fram at det med inkluderingsperspektivet og sikkerhet, trygghet, altså herunder personvern, et absolutt premiss for å kunne bruke digitale løsninger i sektoren vår i dag. Forlengelsen av det så ser vi da at den digitale grunnmuren, som et bilde vi laget oss underveis, den må styrkes. Og da gjelder ikke bare nasjonale fellesløsninger, feide og slike ting. Det gjelder alt som tas i bruk inn mot skolen av digitale løsninger, men også kompetansenivået blant de som jobber med disse systemene. Lærere, administrativt ansatte, skoleeiere og så videre. Foreldre. Samarbeidsperspektivet har steget fram i offentlig sektor ganske tydelig de siste årene. Vi har en generell digitaliseringsstrategi som egentlig legger tunge føringer på at når vi gjør noe som vil treffe kommunal sektor, vel, da skal staten faktisk legge til rette for at vi har reelt samarbeid. Og det har vi fått til her med denne strategien på en veldig god måte. Den tungt politisk forankret i KS-systemet og i vårt eget politiske system på regjeringssiden. Innholdsmessig så plukker vi opp ballen på litt trender og på hva som skjer fremover. Vi tar en liten snapshot i starten, og så ser vi at okay, sånn som utviklingen nå, med litt uforutsigbare hendelser, for eksempel som pandemier eller ChatGPT'er, så trenger vi et system og mekanismer for å bruke virkemidlene vi allerede har. Eksamen, loven, forskrifter, slike ting, på en bedre måte. Altså, det bør være en stor rød knapp vi kan trykke på når neste ChatGPT kommer. Det plukker vi opp i strategien. Vi plukker også opp behovet for å ha fra myndighetssider en slags teknologiovervåkning, foresight-funksjon, hvor vi kan være litt mer fremoverlent og si at okay, om 5 år så kommer det kanskje i en situasjon hvor mange skoler kjøper VR-briller til barna i første klasse, og alle løper rundt med. Hva gjør vi da? Tenkt eksempel. Vi har sett på dette med digital praksis og kompetanse i barnehagen i et eget kapittel, og tilsvarende i skolen. Dette har vært veldig viktig for oss med barnehagesiden av det, for vi vet det mye som foregår i barnehagene, og vi vet at mye av det ganske uregulert. I tillegg barnehagesektoren delt i to mellom offentlig og privat. Her må vi gjøre et solid arbeid, og mye av det dreier seg om kompetanseheving. På skolesiden så jo bildet mye av det samme. Vi vet at det store forskjeller mellom kommunene, mellom skolene, mellom lærere på hvordan de håndterer digitale implementeringen. Både når det kommer til pedagogisk praksis, kompetansehevingsperspektivet og ikke minst innkjøp og anskaffelser av digitale enheter og læremidler. Grunnmuren i det kapitlet som omhandler det, så snakker vi egentlig ikke om det digitale økosystemet, men vi mener jo det. Vi plukker opp den ballen igjen. Men som jeg sa, det ikke bare det, det også kompetanseperspektivet. De som skal forvalte data om barn og elever, de som skal sørge for at deling av informasjon hensiktsmessig og fungerer, og de som skal sørge for at den informasjonen som kanskje finnes i skolen og som nyttig i andre sektorer, skal komme dit på en trygg og god måte.
kommuneperspektivet, oppvekstperspektivet ligger implisitt også i denne strategien. Sist, men ikke minst, så plukker vi opp tråden på kunnskapsutviklingen. Øystein har allerede vist oss gode eksempler på at det er store kunnskapshull, og det ikke bare på hvor mange enheter det i skolen, det på det aller meste. Og vi vil og skal sette i gang forskning på litt ulike temaer, men jeg vil ikke forlove meg med å si hva det skal være. Og vi skal også ha en god og tung dialog med kommunesektoren på å se om det indikatorer vi trenger som kan utvikles på en grei måte. Vi vet jo for eksempel ikke helt hvor mye penger vi bruker på dette her. Sånn, nasjonalt, for eksempel. I strategien så har vi da organisert oss sånn at vi har langsiktige ambisjoner innenfor hvert område. Og så har vi laget 80 tiltak som skal følges opp i over 6,5 år nå. Og flesteparten av de ligger vel på regjeringens side. En stor andel på direkte på kommunal side, men hovedtendensen, hovedmeningen med det at vi skal løfte i flokk. Vi skal jobbe sammen med de som skal jobbe sammen for å få ting til å rulle og gå. Og det handler ikke bare om kommunene og staten, det handler også om for eksempel leverandører, de som utvikler standarder for læremidler, og så videre. Så skal jeg zoome inn på det jeg har fått i oppdrag å snakke om. Da. Vi måtte ta inn noe om KI i denne strategien. Hva de egentlig tenkte outsource, for vi har en ekspertgruppe på læringsanalyse som leverer rapporten sin den 6. juni. Og da tenkte vi at ok, fint, de kan ta seg av den der KI-saken, så den litt brysomt. Men så kom ChatGPT, og da måtte vi på en måte svare ut dette litt ordentlig. Da. Så vi ser jo at KI, sånn som den generative delen nå stiger fram, den kan støtte læringsarbeidet til elever, den kan bidra til planlegging av undervisning, den kan gjøre noe med et vurderingsperspektiv av faglig progresjon, og kan fungere som beslutningsstøtte rett og slett for lærere og skoleeier og hvem som nå trenger det. Og disse altså generative KI-systemene har jo mye av det samme, men kan jo da levere liksom ferdige skolske produkter fra elevenes side. Ikke sant? Så det har vært masse eksempler på de som leverer ting inn til en lærer, og ikke sier at det har vært KI-generert, og så får man en god karakter, og så går debatten. Vel, hvis vi har litt mer overordnet blikk på det, så slår denne strategien fast at elevene vil jo møte samfunnsliv og arbeidsliv, hvor teknologien endres i større grad og raskere grad enn det vi har opplevd. Og kunstig intelligens kommer til å bli et innslag i mye av dette. Er det allerede? Og derfor må jo de som elever i dag få kjennskap til muligheten i teknologien, begrensningene og også da eventuelle risikoer ved dette her. De etiske problemstillingene som vi bare begynner å ane rundt generativ AI for eksempel, det en diskusjon vi må få lagt på bordet ordentlig. Derfor må jo skoleeiere og lederne og lærerne, altså de voksne i rommet, for å si sånn, ta ansvar, og de må kunne vurdere og kunne bruke teknologien hensiktsmessig der det lov å gjøre det. Og ikke minst, målsettingen må være at det skal fremme læring og andre gode målsettinger da, i både læreplan og rammeplan, om det skal brukes og når det brukes. Vi ser jo da, hvis vi zoomer på skolen, så ser vi jo at stadig flere av de læremidlene våre inneholder KI på et eller annet vis. Det vil bli flere også. Læringsplattformene vil inneholde KI, og mye av intensjonen bak det selvfølgelig å styrke liksom, mulighetene for læringsanalyse og direkte feedback til elevene, som jo en god målsetting. Som sagt, det kan støtte læringsarbeidet på litt ulike måter, og beslutningsarbeidet. Men vi tror jo at KI vil utfordre den opplæringspraksisen vi har i dag, og ikke minst vurderingspraksisen. Det jo ganske opp i dagen at det vil gjøre det på en eller annen måte. Og vi tror også at et forbudslinje neppe vil være mulig å realisere fullt ut. Altså, vi kan ikke si nei til AI, sånn som det ligger på bordet i dag. Vi kan si at vi bør regulere det, som Nicolai Tangen går ut og sier i dag, som en melding til verdens regjeringer. Men hva den reguleringen skal omfatte, og hvordan den skal se ut, det faktisk ingen som vet denne.
Og det betyr at vi jo tilbake til kompetanseperspektivet da. Altså, hvis du som skoleeier eller lærer vil være i forkant av dette her, så må du faktisk lese deg opp på det. Og begynne å gjøre noen etiske refleksjoner rundt hvordan dette fungerer. Vi har eksempler i dag hvor smarte lærere, for å si det sånn, de er gode, prøver litt å omgå kanskje personvern. Spørsmålet er å bruke ChatGPT, sette opp noen portaler da, som elevene kan skjermes bak når du bruker ChatGPT i timene. Er det lurt? Jeg usikker. Jeg tenker at med den trianguleringsmodellene som store selskaper har i dag, så vil det kanskje være mulig å finne ut hvem disse elevene er allikevel, basert på andre data. Så skolen må være bevisst på når dette er formålstjenlig og ikke minst lovlig, og det er et spørsmål vi egentlig har problemer med å svare på nå. Ja. Utfordringene har vi vært inne på med læringspraksis og vurderingspraksis. Innebygde assistenter kommer jo mer og mer, ikke sant? Så dette bygges inn i Teams, i Word, i Bing, i Google, og snart så er AI-komponentene der, om vi vil det eller ikke. Er dette forenlig med skolens mål og praksis? Så disse dilemmaene som vi begynner å se konturene av, da, dette er veldig grovt utformet, så jeg ikke leste veldig nøye, men jeg tror at vi har enda et uklart læringssyn bak hvordan vi skal bruke kunstig intelligens i skolen. Det er uklart om det kan bidra til gode læringsprosesser, og så er det uklart av hva produksjon av faglige arbeider for en elev skal være når du kan bruke ChatGPT eller bilde og film generativ AI. På andre siden så ser vi at det er mulighet for å utfordre elevenes evner, og de kan gi støtte til læringsarbeidet på en helt annen måte enn hva vanlige digitale læringsressurser gjør i dag. Det kan lede til individualisert læring på den ene siden, hvis alle bare blir sittende inn i og snakke med AI-ene sine, for å si sånn, gjennom skolen. Litt sånn som du var inne på i GEP-prosjektet, med at det er en symfoni med ulike betoninger av individualisert læring. Det kan lede til at man får gode faglige tekster ut fra en KI som elevene jobber videre med. Og det kan gi pekere til å gjøre gode, verdibaserte videre undersøkelser. For eksempel hvis du spør en AI om hvilket parti bør jeg stemme. På den andre siden, lærere kan bruke det her til å sette elever sammen. De vet mer om hvor de er faglig, så kanskje en god gruppeprosess kan bli designet på bakgrunn av AI-kunnskap. Vi har problemer med juks, innlevering av KI-generert innhold, som det er veldig oppe i dagen. Og så er det da AI-er som kanskje gir direkte råd basert på verdibaserte valg, og dit vil vi kanskje ikke. Så det er mange dilemmaer som trekkes opp, men hovedproblemet, sånn jeg ser det, er personvernet. Jeg mener, og dette er min personlige påstand, at generativ AI i dag ikke er mulig å ta i bruk i skolen utifra personvernreglementet slik det er formulert. Dette er en påstand, og det står ikke i strategien, men jeg legger den på bordet til diskusjon i dag. Mange skoler prøver å omgå dette problemet på ulike måter, og som jeg spurte, trianguleres bruken likevel. Dette vet vi ikke. Langtidseffekter, har jeg 2 minutter til, Stein, eller går det bra? 1 minutt, ja. Så, ikke sant, hva skjer da? Et barn starter på skolen i 2025, har Office 365 med full KI-støtte. Hva vet selskapene, samfunnet, om dette barnet da det går ut av skolen i 2038? Hvor mye adferd, hvor mange holdninger kan predikeres på individnivå ut av disse dataene? Hvilken gruppekunnskap har selskapene om oss? Og hvilket kunnskapsnivå om samfunnets utvikling har de. Dette vet vi ikke. Vi vet at den type data flyter rundt allerede i dag, men det kommer til å bli mye, mye mer av det. Og selvfølgelig, den interaksjonen elevene har med et KI-system vil være veldig verdifullt kommersielt og politisk. I strategien så har vi noen få tiltak på KI. Dette er siste slide, så ikke stress. Ja. UDIR kastet seg rundt og begynte å lage kompetansepakker for KI. Veldig bra tiltak før strategien var lansert. Dette skal vi følge opp, og de skal styrke de. Vi må ha gode veiledere for skoler som tenker seg at de skal kunne bruke KI i undervisningen. Vi skal ha forskning og utvikling, og vi må lage gode forum hvor de som er i praksisfeltet setter seg og snakker sammen om erfaringene sine og tankene sine om dette her.
Eksamen. Et stort og tungt tema. Hva skjer med vurderingspraksisen under eksamen hvis vi skal ha internett på eksamen? Vi må ha sandkasser hvor vi kan trygt prøve ut KI, også med elever. Og ikke minst så må vi se på regelverket og hvordan det fungerer mot disse nye teknologiene. Takk for meg. Vi tok jo en sjanse når vi la faglig frokost 28. april, fordi dere hele tiden har sagt at denne nye strategien kommer til våren. Og med det vær vi har hatt det siste, så er jeg litt sånn usikker på når våren kommer. Men i dag kan det bli antydninger til vår, og du er her, og strategien er klar, så det er vi veldig glad for. Jeg skal bare ta en setning som jeg synes var veldig interessant. Jeg har selvfølgelig da laget min egen kopi, fordi man lærer best når man leser på papir, har jeg lest et sted. Kunnskapsgrunnlaget om pedagogiske muligheter og utfordringer med KI i opplæringen er lite. Det har du sagt. Kompetanseutvikling og forskning på dette området må styrkes, slik at skolesektoren er forberedt på de omfattende endringene vi står overfor. De to setningene er egentlig kjernen i den faglige frokosten i dag, og vi gleder oss nå til det neste innlegget. Men før det, jeg vet det er veldig strengt i KD. Mm-hmm. Man må gjennom sånne sluser og sånt for å komme inn. Ja. Og dere har jo egen kantine, jeg vet ikke om det er lov å ha sånn på kontoret. Du får velge selv hvor du vil ha fikskoppen, men du fortjener den i hvert fall. Tusen takk for bidraget. Hjertelig takk. Og med det så ønsker jeg velkommen til en kollega som jeg har hatt i veldig mange år, Ola Erstad. Du er leder av den norske gruppen som jobber i et European SchoolNet-prosjekt. Det er et Erasmus Plus-prosjekt med ulike partner i Skandinavia og i Portugal og Spania, en del assosierte medlemmer også. Det heter Agile Edu. Vi har ikke klart å finne på noe godt norsk navn enda. Men det vi gjør nå er at vi går altså fra en norsk fersk strategi for digitalisering og ser på datafisering og plattformisering i EU-systemet. Og det vi har gjort er rett og slett å sette på hva slags type litteratur vi allerede har om det. Vær så god, Ola Erstad, professor ved Institutt for pedagogikk. Senere. Tusen takk, Øystein, og takk for invitasjonen. Et veldig viktig tema som vi nå møter overalt i offentligheten, og også på europeisk nivå. Så jeg skal bringe noe av det Geir presenterte her på en veldig bra måte, og veldig spennende at en strategi nå har kommet, som vi kan begynne å jobbe og diskutere fremover hva som skjer de nærmeste årene. Men dette er et prosjekt, som Øystein sa, på europeisk nivå, som ledes fra European SchoolNet i Brussel, og der vi er med som forskningspartner og en del andre partnere involvert. Og dette er jo et sentralt spørsmål i det prosjektet om hvordan arbeider EU med elevdata og plattformisering av skolen, og noe av det vi skal finne ut som en del av dette arbeidet. Men det handler altså om data og datafisering som prosesser innenfor utdanningssystemet, altså grunnskolen, i ulike europeiske land. Og det er jo det vi møter nå i ulike sammenhenger, alle disse dataene som både trenger seg på og som genereres på ulike måter, og som vi strever litt med å få grep omkring. Data har vi jo forholdt oss til i alle tider i skolesammenheng. Vi samler jo inn data om våre elever og har gjort det lenge. PISA-studier som kartlegger dette internasjonalt, og så videre. Men skaleringen av denne type tema i skolesammenheng har jo blitt noe helt annet de siste 2-3 årene. Der vi møter data gjennom ulike plattformer, altså infrastrukturene som vi opererer på, der vi har noen tilrettelagt for utdanning, men også sosiale medier for underholdning og så videre. Så det er et mangfold. Dette er et prosjekt, og den lange titlen er Key Success Factors for Inclusive Digital Agile Education Ecosystem. En vanskelig titel. Det begynte nå i januar og skal gå i 3 år ut 2025. Det som er interessant er jo at Europa er i forkant hvis du sammenligner med andre deler av verden i forhold til å ta og løfte dette opp på en politisk dagsorden.
Vi har GDPR, som vi alle kjenner til, og de i prosess nå med en egen AI Act, som det heter, som begynte i 2021, og som vel skal ferdigstilles neste år. Og der kunstig intelligens står sentralt på dagsordenen. Så de var tidlig ute med å adressere kunstig intelligens som en utfordring i forhold til utdanningssystemene våre. Dette med agile, hvis vi oversetter det til norsk, så betyr det smidig eller forandringsdyktig. Så det handler om hvordan våre utdanningssystemer tilpasset disse endringene. Når ChatGPT kommer i november, hvordan forholder et system som vårt utdanningssystem seg til den type utfordringer som det innebærer? Og vi har jo sett disse spenningene som det har skapt på ulike nivå i forhold til hvordan lærere skal håndtere dette og stole på at elevene leverer oppgaver som de selv har skrevet, eksamensformer og så videre. Men det jo en type tematikk som vi har sett lenge også når nye teknologier kommer inn, hvordan det utfordrer etablerte praksiser på ulike måter. Så agile på en måte henspiller på hvordan utdanningssystemene i Europa tilpasset den type utfordringer, men sier noe som designet i selve prosjektet, der man skal bygge på kunnskap som genereres gjennom ulike aktiviteter over tid i løpet av denne treårsperioden. Og dette et Erasmus Plus-prosjekt som har fått støtte gjennom det som heter Forward Look Call, der man får midler til å adressere temaer som i ferd med å utvikle seg, og som handler noe om fremtidig utvikling. Og dette ble skrevet, altså mange søknader ble, før ChatGPT kommer inn. Men datafisering og ulike forhold som spiller inn i forhold til det det som står sentralt. Og det ulike aktiviteter, og Øystein med, jeg koordinerer det, og Greta Gudmundsdottir, også fra ILS, med i dette prosjektet, og Rebecca har vært assistent frem til nå. Og vi har vært hovedansvarlig for en literature review som egentlig danner utgangspunktet for selve prosjektet. Det har vært en utfordring tidsmessig, og det ikke en systematic review og ikke en scoping review som mer systematisk og som tar lengre tid. Vi har hatt 68 uker på å skrive en sammenstilling av litteratur. Men dette legger da grunnlaget for hele prosjektet egentlig, og nye aktiviteter. Så vi skal gjøre intervjuer med ulike aktører i utdanningssystemet, sentralt politikk, case-studier som skal velges ut i ulike land. I Norge det foreslått å bruke Feide som et eksempel på innlogging og hvordan dette håndteres i en norsk kontekst. Læringshistorier, en survey og ulike validation workshops som også skal gjennomføres. Så vi hadde en i går med europeiske eksperter som gir innspill i går på denne literature reviewen. Den blir nå revidert etter innspillene fra i går og blir ferdig i løpet av mai en lang gang. Den heter Datafication in and of Education, a literature review. Og dette har vært en veldig kollektiv prosess, der vi fra Oslo Universitets side har koordinert dette, men vi har hatt internasjonale eksperter involvert også. Og kanskje særlig Olga Wiberg, som svensk i Stockholm, spesialist på læringsanalyse, men mye mot høyere utdanning, men vi har prøvd å se på hvordan dette arter seg i grunnskolen. Og Ben Williamson, som har skrevet veldig mye om tema data governance og styring, og prøvde å problematisere disse spenningene ut fra kommersielle interesser i et offentlig skolesystem, som verdisatt på visse måter. Så dette på en måte strukturen på det, og med et forskningsspørsmål som veiledet oss gjennom denne prosessen. Jeg skal ikke gå inn på dette, den blir tilgjengelig for alle, men vi har sammenstilt litteratur og veldig mye av den helt ferske og nye litteraturen på dette feltet. Og vi har prøvd i innledningen også å definere noen av disse sentrale begrepene som datafisering. Hva det handler om? The process through which actions, interactions, behaviors are translated into digital data that can be collected, sorted and analyzed and commodified. Så data på en måte har blitt en vare, en ressurs, men også en kommersielt vare i dette systemet. Og det andre disse infrastrukturene og hvilke
muligheter, men også rammer de setter for pedagogisk virksomhet. Og i rapporten så løfter vi fram tre hovedtema. Det ene er regulering, lovgivning og etikk. Hvordan ser lovgivning ut på dette feltet? GDPR kjenner vi til, men hvordan er det også i ulike europeiske land? Etiske spørsmål som vi prøver også å løfte opp. Hvordan er det i pedagogisk praksis? Hvordan bruker elever og lærere data til å fremme læring i pedagogisk praksis? Og dette med styring både gjennom bruk av data og av data i skolen. Så jeg tok ut noen tema som vi løfter fram mot slutten av rapporten, som vi mener er viktig på europeisk nivå å løfte opp og diskutere. Og det ene er en mer helhetlig tilnærming. Et aspekt ved dette er den økte kompleksiteten som har utviklet seg i utdanningssystemet med digitaliseringen. Så dette med et økosystem, som også Geir nevnte, er veldig viktig å få adressert og diskutert. Det andre er spenningen mellom regulering og pedagogisk praksis. At det finnes mye lovgivning, GDPR og så videre. Men hvordan tas dette ned i pedagogisk praksis av lærere i sin pedagogiske virksomhet? Hvordan vet de hva de kan forholde seg til, og så videre. Og at det er en utfordring der, ut fra den litteraturen vi har gått gjennom. Og det andre er at vi vet egentlig veldig lite om elevers læring knyttet til bruk av digitale data spesielt. Det finnes noe. Det finnes en del på høyere utdanning, men ut fra vår gjennomgang så finnes det lite når det gjelder grunnskolen. Og særlig dette med elevers kritiske forståelse, kompetanse i forhold til data og digitalisering som sådan. Kompetanse og læring som dette går over i dag, og det vi har i feltet nå med data literacy, AI literacy som har kommet inn også, hvordan lærere og elever har kompetanse til ikke bare å bruke dette her, men få en metaforståelse av det som er involvert. Og det siste handler mer om det etiske, som vi også ønsker å løfte fram. Og det handler om disse kommersielle interessene også, som har kommet inn, både edtech, mindre edtech-bransje, men også big tech, disse store globale selskapene, og deres innpass og kommersialisering på et visst nivå i et offentlig skolesystem basert på visse verdier. Jeg tror jeg stopper der. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Ola. Vi har altså da begynt egentlig med noen sånne bittesmå tall for å vise hvordan det står til. Og så har vi sett på en strategi, og så har du åpnet egentlig opp hvordan denne problematikken er adressert i et veldig stort europeisk prosjekt. Og vi ser at de samme tendensene går igjen. Både du og Geir er tilgjengelige når det er panelsamtale. Nå har vi en presentasjon igjen, og vi skal altså da bevege oss fra det store bildet og begynne å bevege oss inn i klasserommet igjen. Og for å bevege oss inn mot et klasserom, så er vi nødt til å ha samarbeid med en skoleeier som eier klasserommene. Og i det neste prosjektet nå, så skal jeg ikke ha mindre enn tre stykker opp til å presentere. To fra Asker kommune, som er skolefaglige rådgivere, og det er Marie og Arne. Og så kollega fra UV-fakultetet på Institutt for pedagogikk, professor Anders Mørk. Og om jeg har skjønt det riktig, så er det du som skal begynne. Og så får jeg dele ut kopper etter hvert når panelet er slutt. Det skal vi klare. Men jeg vil legge til, før jeg gir deg ordet, at jeg vet at det er masse lærere i salen her som har erfaring med dette. Og jeg vet at det sitter folk fra bransjen her. Og vi skal klare, det er for litt strengt på tid, å ha 10 minutter til mulige spørsmål fra salen når vi har panel fra 09.35 til klokken 10. Men nå har dere det neste kvarteret. Vær så god. Takk skal du ha, Øystein. Titlen på seminaret er «Læring i algoritmenes tid». Algoritmer er knyttet til kunstig intelligens gjennom såkalte modeller. Disse modellene har utviklet seg over tid. Og jeg skal si litt om det i denne presentasjonen, min del av dette her. Vi har vært så heldige at vi har fått et prosjekt innvilget fra Norges forskningsråd som heter LAT, Læring i algoritmenes tid.
Det er finansiert av Forskningsrådet, som jeg nevnte, og det starter høsten og foregår 3 år i fremtiden. Så vi er tidlig ute. Så vi kan ikke predikere for mye om fremtiden, fordi fremtiden er vanskelig å predikere, og ettersom AI og KI prøver å predikere vår adferd, så blir det enda vanskeligere å predikere fremtiden, for vi ønsker å bli kreative og bevege oss vekk fra det som den ønsker at vi skal gjøre, tror jeg. Men mine kolleger fra Aske skal si litt om planer for fremtiden. Men jeg vil si litt om nærmeste fortid og det som har skjedd nå i den aller siste fortiden. Jeg skal gi en overblikk over tidligere forskning på kunstig intelligens anvendt i utdanning. Ofte bruker man begrepet intelligent tutoring system på engelsk, eller forkortet til ITS, som har en bakgrunn helt tilbake fra 1980-tallet. Så over mellom 30 og 50 års historie. Og det er slik, vi kjenner det fra teknologi i klasserommet, som kan automatisk tilpasse seg ulike lærernes behov. På basis av læringsmål, oppgaver og så videre. Og de fungerer best i veldefinerte områder, slik som ulike fag, som gjør at disse modellene ofte er fagspesifikke, og man skiller mellom elevmodell og en oppgavemodell, som gradvis utvikles på basis av de lærernes interaksjon med teknologien. Det er også noe som heter kritikingssystemet, som jeg har vært involvert i, som har veldig mye til felles med ITS-er, men der fokus er på å gi automatisk tilbakemelding og ikke nødvendigvis lede elevene frem til riktige eller gale løsninger, som ofte er fokus for ITS-er. Men de også opererer med tilsvarende modeller, mens anvendelsesområdet er mer åpne oppgaver, slik som design og inquiry-domener. I forhold til ITS-er, som ofte er fokusert mot konkrete fag, slik som matematikk, fysikk og så videre. Det er slik at suksessen med ITS-er har ikke vært så, eller vært delt. Noe suksess og noe som ikke har fungert så bra. Så derfor har ikke AI per i dag slått helt av. Man kan ikke si at det har vært en suksess eller en failure. Det har vært gått i bølgedaler. Man snakker om AI-sommere og AI-vintere. AI-vintere er ting der ting ikke har fungert så godt. Men for eksempel da et KI, nå blander jeg som AI og KI, men blander dem litt sammen, men et eller annet tidspunkt så klarte et KI-system å slå verdens beste sjakkspiller, for eksempel, som var en av suksessene. Men sjakk er et ganske veldefinert område, kan defineres til en viss grad med hjelp av regler og eksempler. Noen av suksessene har vært dette med automatisk tilbakemelding og skreddersøm, og at de kan motivere elever som i utgangspunktet er skoletrette eller sliter på skolen, som er en stor fordel. Mens dermed sterke, de som gjør det godt på skolen, ønsker gjerne å fortsette å være flinke og gjøre ting på som de gjør bedre enn andre elever. Og synes kanskje KI har vært hindrende for å kunne gjøre ting selv. Det har vært tidligere forskning har vist det. De som er selvmotiverte. Men vi vet at mange i skolen er ikke motiverte å ha mestringstro for å klare å løse oppgaver. Nå har vi det vi ser nå da, per siden november i fjor, kan man kalle for en game changer. Ikke alle er enige med om dette er en game changer eller ikke, så jeg satt i anførselstegn. Men det er litt tilsvarende, tror jeg, sånn som internett var på 1990- og 2000-tallet. Noen sa at vi må stoppe internett. De prøvde, men det gikk jo ikke. Men man kan stoppe det, for eksempel, i skolen. Men ChatGPT og tilsvarende såkalte generative AI-teknologier er et eksempel på en ny AI-sommer som kanskje kommer. Det som er nytt her er at modellene har blitt generaliserte. For å være mer fagspesifikke modeller, så har de blitt mer generaliserte og tatt i bruk det mest generelle verktøyet vi har, som er språket. Og det er bygget modeller av språk som gjør at det er mulig å kommunisere med et AI-system ved hjelp av naturlig språk. Men vi vet, dere som er lærere, dere som er forskere, har sikkert hørt om Vygotsky og Piaget. Vygotsky sa allerede for ca. 100 år siden at
Språk det sentrale verktøy i individets utvikling i samhandling med andre. Det var når vi snakket sammen. Og både Piaget og Vygotskij sa at all læring konstruksjon av kunnskap. De var konstruktivister. Og det er noe som utfordret nå, den balansen mellom hva KI kan gjøre og hva elevene bør gjøre selv. Så vi snakker om viktigheten av å ha human in the loop. At vi ser på hva elever bør gjøre og hva teknologien bør gjøre. Et eksempel knyttet til ChatGPT. Gjelder relasjon mellom prompt eller ledetekst, som man av og til kalles på norsk, og det som generert automatisk. Hvordan fordeler man rollene? Hvem gjør hva? Hvem produserer teksten, og hvem produserer promptet, input eller output, som kortere tekster? Og det uklart. Og det et dilemma, som Geir nevnte. Vi trenger å utvikle ulike didaktiske modeller for dette med hjelp av KI-teknologi. Fordi maskinen kan læres opp, det gjør den hele tiden, og vi interagerer med den, mens elever trenger informasjon i dette komplekse informasjonssamfunnet vi lever i. Så vi har noen begreper som vi mener viktig å skille med generativ AI og elevsentrert AI eller KI. Det generative KI at datamaskinen gjør det meste av det intellektuelle arbeidet, mens elevene gir tilbakemelding eller input i systemet. Det motsatte at elevene gjør hoveddelen av det intellektuelle arbeidet, mens datamaskinen gir tilbakemelding, gir prompt. Et eksempel fra et prosjekt jeg har vært involvert, som heter AsiaCritic, som automatisk gir tilbakemelding på tekster skrevet av elever på basis av algoritmer, at skal eleven lage den første versjonen av teksten, og så får du feedback fra AI-teknologi, eller det motsatt? Det teknologien som skal produsere første versjon, og eleven modifiserer den på basis av det som gitt? Og da det fristende å gjøre det siste, selvfølgelig, for mange elever. I alle fall de som sliter med å produsere tekst, som vi fant i denne studien her. Så vi skal utforske nye didaktiske opplegg som kombinerer disse to typer KI i dette prosjektet her. Og mine kolleger fra Asker vil si litt mer om planene for det. Ja, takk skal du ha. Marie Olavsen heter jeg. Jeg IKT-faglig skolerådgiver i Asker kommune. Asker kommune en kommune med grei størrelse. Vi har 40 skoler med rundt 12 000 elever og 1200 lærere. Og det digitale økosystemet vi har i dag, det at vi bruker Chromebook med Google Workspace for Education, i tillegg til andre digitale læremidler og ressurser. Det skal gjøres en stor litteraturgjennomgang ved forskningsteamet i UiO, men det som jeg gleder meg aller mest til, det at vi skal gjennomføre noen caser ute i klasserom med elever. Og da skal vi utforske ulike verktøy med kunstig intelligens og se på nettopp disse tingene her. Hva blir rollen til eleven? Hva blir rollen til teknologien? Og hva blir rollen til, ikke minst, læreren? Når vi for eksempel driver informasjonssøk, interessedrevne søk, eller bruker KI som støtte i språklæring, eller ved tekstproduksjon. Og nå skrev vi denne søknaden i oktober i fjor, og det har jo endret seg en del siden sist, så det flere ting som vi selvfølgelig ser og muligens tar med oss videre inn i disse casene. Det ikke vi som skal ut i klasserommene, det det lærere som skal. Og da kommer vi til å få med oss lærere som allerede jobber i Askerskolen. Og disse lærerne, de skal være det vi kaller for medforskere. Sammen med lærerne så utvikler vi noen undervisningsopplegg som de skal gjennomføre i sine klasserom. Lærerne de vil få et funksjonstillegg, og vi skriver en avtale med hver enkelt skole, sånn at også skolens hverdag ivaretatt. For i løpet av denne perioden så ønsker vi å samle lærerne til felles refleksjon og faglig utvikling sammen. Både med oss fra Asker kommune, men også sammen med forskerne fra UiO.
Dette har jo blitt nevnt i dag, og det en stor utfordring allerede. Bare det at vi har blitt digitaliserte i skolen og bruker store og små plattformer. Men særlig med tanke på kunstig intelligens og digital læringsanalyse, så vi nødt til å kartlegge i enda større grad hva som skjer med disse dataene. Så vi vil ha en aktivitet som foregår gjennom nesten hele prosjektperioden, hvor vi både vil kartlegge og dokumentere både utfordringer og ulike risikoer og muligheter rundt personvern og sikkerhet. Tilbake til dette økosystemet vårt, sånn som det ser ut i dag. Når en elev jobber på sin Chromebook, så vil det jo gå data mellom elevens enhet og det den jobber med til Google i dette tilfellet. Men vi har en avtale med Google om at det vi som eier denne dataen, og vi har også rett til innsyn og sletting og retting av data. Google sier også at de krypterer denne dataen, og at de skal beskytte den, og også gi beskyttelse mot virus og hacking og så videre. I tillegg så er det viktig for oss i Askerskolen å etter hvert nå fortelle både foresatte og elever i enda større grad at de også har rett til innsyn og retting og sletting gjennom personvernerklæringen vår. Men nå har vi sagt litt om hva vi skal gjøre, men hva skal vi bruke dette her til, Arne? Det skal du få lov til å fortelle litt mer om. Jeg jobber også på da det som blir omtalt som SEIL her, som da Senter for innovasjon og læring i Asker kommune. Så jeg skal si litt om skoleeier og kommunens rolle, og hva vi skal ta dette her videre til. Og det klart at kompetanseutvikling og legge til rette for det veldig sentralt i det prosjektet her. Og disse casene som blir omtalt vil jo bli sentrale der for å utvikle da dette som skal bidra til kompetanseutvikling både i Asker kommune for skoler og lærere og nasjonalt, så det kan skaleres nasjonalt på sikt. Og for å bare forklare litt kort hvordan vi kan legge til rette for det, så har jeg lyst til å fortelle litt om Senter for innovasjon og læring i Asker kommune. Fordi det et kurs- og møtesenter, men denne kompetanseutviklingen her krever mer enn møterom. Ikke sant? Det krever at vi samarbeider på tvers i kommunen. Og det sånn at vi skolefaglige rådgivere, men vi jobber altså på en avdeling med folk fra medborgerskap, fra digitalisering, fra velferd. Kunstig intelligens blir veldig viktig på mange områder. Og vi jobber tett med andre avdelinger i kommunen, som vi skal legge til rette for det. Og ikke minst da, så skal vi legge til rette for det samarbeidet med universitet og høyskolemiljøer i ulike prosjekter, sånn som dette her, innovasjonsprosjektet her, og være en tydelig aktør i dette arbeidet. Så min rolle her at jeg prosjektleder for dette prosjektet fra prosjekteier Asker kommune sin side. Så både samarbeid lokalt og ut mot andre aktører for å finne fremtidens løsninger, være en arena for å finne fremtidens løsninger, og helt til slutt da, kanskje det aller viktigste, tett samarbeid med skoler, med lærere, med innbyggerne, som jeg liker å kalle dem, for det faktisk en stor andel av innbyggerne våre som går på skolen hver dag, eller foreldre i skolen, ikke sant? Hvis du begynner å regne litt på det. Og vi skal utvikle metodikk som vi systematiserer i kompetanseutviklingsprogram, og der har vi allerede i et innovasjonsprosjekt som vi holder på med nå, laget et system for det i Asker kommune som vi vil videreutvikle. Det kalles for læringsløyper, og det skal vi videreutvikle og dermed kunne systematisere disse ressursene og bruke de aktivt med lærere, med skoler, med da elever etter hvert. Så det blir spennende arbeid, og når det gjelder det å få det videre nasjonalt, så det jo også da sentralt å ha gode samarbeidspartnere, sånn som UiO Fix, og selvfølgelig da forskerteamet på Universitetet i Oslo, som et eksempel på det å
kunne videreføre dette her så det kan bli nasjonale ressurser på sikt. Så vi gleder oss veldig til dette arbeidet her sammen med dere. Takk. Tusen takk til dere tre. Jeg skal legge til at Sten Ludvigsen også med i dette prosjektet, og fordi at Anders må løpe til undervisning på universitetet, så blir Sten med i panelet etterpå, sammen med Marie fra dette prosjektet, sammen med Ola og Geir. Men vi må ta en liten benstrekk. Jeg skal bare si to viktige ting først. Dette prosjektet, altså LAT, skal ha to doktorgradsstudenter, og hvis noen har en sånn student i magen, så kommer det en utlysning i løpet av en måned. I tillegg så skal jeg også ta og nevne at FIX forsøker jo med disse faglige frokostene å være en arena. Derfor så streamer vi også, dette nå til dere på streamen. Har dere spørsmål som dere ønsker å kanskje få belyst i panelsamtalen, jeg kan ikke love det, så send det inn til oss, så skal vi plukke det opp. Men nå tar vi 7 minutter beinstrekk, det kanskje litt kaffe, og litt mer enn et halvt rundstykke, men ikke mye mer. Velkommen tilbake her, klokken 9.35. Den siste delen av den faglige frokosten en mulighet for å både stille spørsmål, og så har jeg forberedt et par spørsmål som dere fikk på e-post sent i går kveld. Og det jo et fint panel jeg har med. Jag har med Ola Erstad, som presenterte Agile Edu-prosjektet, et European Schoolnet-prosjekt. Jeg har med fagdirektør Geir Jostad. Jeg har med Marie Olavsen, som skolefaglig rådgiver i Asker. Og så Sten Ludvigsen, som professor på pedagogikk, og som også da med i dette prosjektet, LAT. Og det klart at det mye kompetanse her, og dere har ulike roller, men jeg har lyst til å prøve liksom tvinge dere inn litt sånn tabloid på en setning og spørre, hva den største utfordringen med selve digitaliseringen og plattformiseringen i skolen? Ola, to setninger, ok. Ja, det ene det som jeg nevnte med å se dette som et økosystem og forstå hvordan elementene samvirker. Det er økt kompleksitet, så det en setning. Den andre handler om kompetanse, vil jeg si, og se hvordan lærere og elever utvikler kompetanse i møte med disse utfordringene som vi har nå. Mm. Det jo enklere for deg, Geir, for dere har jo skrevet alt sammen opp, men dere har jo 5 områder. Men nå tvinger jeg deg litt mer inn og sier liksom, hva den største utfordringen? Akkurat nå vil jeg si at det personvernets utfordringene i sektor. Fordi vi, parallelt med den innføringen du har vist til fra 2016 cirka fremover, så har vi ikke hatt noe godt nasjonalt grep rundt disse tingene. Og vi har ikke følt opp ordentlig hvordan vi skal bygge kompetanse rundt GDPR, for eksempel. Jeg vil tenke at det absolutt kritisk for tilliten til systemet vårt. Ja. Fra skoleeierperspektivet. Hva snakker dere mest om dagen som den største utfordringen? Ja, nå nevnte du personvernet, så da kan jeg jo ta neste poeng. Og det er nå ganske mange ting en lærer må forholde seg til, og forstå og kunne ulike ferdigheter. Så dette med samarbeid og deling, det å få til det, både uorganisert og organisert, det er også en utfordring å få til i skolen, inn med dette. Ja. Mm. Sten, mange husker jo deg som leder av Ludvigsen-utvalget, og nå det jo faktisk 9 år siden kunnskapsgrunnlaget kom som en NOU, og der stod også litt om digitalisering og store rammeverk om 21st century skills. Hva tenker du nå, 9 år etterpå? Største utfordringen at vi nå må tenke mye mer ledelse nedenifra. For at skal vi realisere dette her, så må det tenkes gjennom hva som lærerens arbeid. Og hvis vi tenker det for mye ovenifra, så blir det for mye tomme digitaliseringsprosesser uten skolefaglig innhold, og da får skolen et stort problem, og lærerne kommer til å bli rettmessig veldig forarget over de prosessene som og hvis vi lurer på om dette stemmer, så kan dere bare se på helsesektoren.
For der går faktisk en del mye galt om dagen. Og dette ikke bare et billig retorikk om et Midt-Norge, men det også på mange andre områder. Så skolens rett og slett faglighet i fokus, og se hvordan vi kan bruke digitalisering til å støtte lærernes jobb, og da elevenes læring. Mm. Altså for å prøve å oppsummere veldig kort, sant? Altså, de store plattformene er i ferd med å liksom vokse inn og bli en del av skolens praksis. Det skaper personvernproblemstillinger, men det skaper også utfordringer i klasserommet, fordi at på den ene måten så finnes det et fysisk klasserom, og på den andre siden så finnes det et digitalt klasserom inne der, og de to skal snakke sammen. Det er en kollega av oss i Sverige som skrev en innmari god tweet for et år siden. Og da skrev han at utdanningen nå kanskje har dreid, fordi at vi har alltid snakket om technology in classroom. Men vi er i ferd med å snakke om classrooms in technologies. Fordi at det vi gjør inne i det klasserommet, det forsvinner ut i noen andre datasystemer. Og det er egentlig bare klasserom som er inne i større teknologiplattformer og driver de. Da skal jeg ikke gå helt til the red or the blue pill, men vi er ganske nærme. Læring og læringsprosesser. Anders som gikk nå var inne på dette med elevsentrert læring og det med liksom selve systemene. Vi har, det må jeg få lov å røpe, hatt en liten lesegruppe rett og slett, for det må innrømmes at i dette LAT-prosjektet så er det klart at vi som forskere her er relativt ferske på det, så har vi med oss en veldig god referansegruppe som både er forankret i det politiske med at vi har med KS og IKT Norge og Forleggerforeningen for eksempel, men vi har også med oss heldigvis folk som Morten Gudvin, Lilja Øvrelid, vi har med oss Inga Strymke, vi har med oss Barbara Wossen som er kjent navn for mange av dere, og det tror vi kan gi prosjektet en styrke når det gjelder kunstig intelligens. Men dere sitter her. Dere kan læring og læringsprosesser. Og møte, dere har i hvert fall jobbet opp imot dette. Og spørsmålet mitt er, hvis dere ser litt fram, og vi tenker oss liksom systemenes tenkning og vår menneskelige kognisjon, hva kommer til å være møtepunktene inne i klasserommet, og hvordan skal en lærer håndtere det? Nå skal dere få lov å melde dere selv, hvem som er det først. Det er et veldig vanskelig spørsmål. Det innbefatter mange aspekter. Så jeg tror jo grunnleggende sett, som Anders var inne på med henvisning til Vygotsky og Piaget og så videre, at det er noen grunnleggende elementer her i forhold til forståelsen av læring og samhandling, og hvordan vi ser disse teknologiene som ressurser som spiller inn og kanskje utfordrer disse læringsprosessene på ulike måter. Jeg tenker kanskje vurderingsformer er et aspekt i dette som vi er nødt til å se mer på. Det er jo kommet opp som en del av ChatGPT og så videre, men hvordan vi vurderer læring og forstår læringsprosesser som sådan i samhandling mellom elever og lærere. Så hva er en læringsprosess? Hva er læring? Og egentlig da nesten ned til grunnspørsmålet, hva er kunnskap? Mm. Og hvor sitter den i kognisjonen? Mm. I den kunstige eller i den menneskelige? Ja, det er både det kognitive, men også det sosioemosjonelle aspektene knyttet til læring, som er mer og mer fremhevet, og kanskje blir viktigere i møte med denne kunstige intelligensen. Mm. Mm. Ja. Sten. Ja, Åndsbrøke, jeg har sittet i to dager på går torsdag og onsdag sammen med en del bachelorstudenter på fakultetet. Det var utrolig lærerikt. For de tenker på ganske andre ting enn det jeg som har forsket dette feltet i 30 år. Synes det er faktisk veldig interessant, så jeg tror at hvis vi ikke gjør noen empiriske studier av dette nå, så kommer vi ikke til å bli spesielt mye klokere. Det betyr ikke at vi ikke skal jobbe med konseptualisering og teori og sånne ting, men hvis vi ikke gjør noen empiriske studier og ser hvordan elever på ulike trinn, barntrinn, ungdomstrinn, videregående og i utdanning forholde seg til dette, så kommer vi ikke til å få et godt grep om det. For det første spørsmålformuleringen. Og grunnen til det er jo at man ser ganske raskt når de står i et samspill med en omgivelse som ChatGPT, så erfarer de både ganske raskt hva de ikke kan, og hva de kan bygge videre på.
Og det som er vanskelig for oss som er forskere, da, er å analysere hvordan den kognisjonen distribueres. Og vi kan aldri tenke på at det er fikserte punkter. Og det har det ikke vært de siste 20 årene heller. Sånn at det er bare en forsterkningstrykk. Og så får vi en generativ AI, som selvfølgelig ikke er designet for læringsformål, mens helt det Anders Mørk pratet om, som var ITS-ene som kom fra Carnegie Mellon, de var faktisk designet for å lære. Så vi får noen omgivelser som ikke er designet for det. Det gjør at vi må lage et arbeid som er veldig betydelig for å få det til å virke. Og etter 2 dager kan man si at ja, nei, det er all grunn til å være kritisk og skeptisk en del ting. Det er også grunn til å være veldig positiv. Jeg har aldri sett i mitt yrkesliv så mange muligheter til å koble domenespesifikke ferdigheter knyttet til bruk av språk mot generiske ferdigheter som samarbeid og kritisk tenkning. Det har vi hatt utrolig mye prat om, men det syns nesten ikke hvis du går ut i deler av skolesystemet og i høyere utdanning. Nå har vi faktisk vært det hvor vi kan trene det, og det er bokstavlig talt millimeter imellom det domenspesifikke og det domensgenerelle. Så det gir noen enorme muligheter, men vi må selvfølgelig også se på hvordan vi skal avgrense det. Men jeg vil bare si at jeg var overrasket etter 2 dager. Og det er nytt for oss, men vi har også forsket på det som heter computational artifact, altså dynamiske digitale verktøy, de siste 30 årene. Så det er både veldig nytt og ting som vi vet rimelig mye om fra før. Og elevene blir jo litt forandret, men ikke så forandret, og i hvert fall ikke det kognitive systemet. Det kulturelle systemet er kanskje noe litt annet. Mm. Veldig interessant at du sier at denne forskningstradisjonen har jo egentlig pågått veldig mye, og innenfor ett felt så er det sånn at Computer Supported Collaborative Learning, CSCL. Og så er spørsmålet, liksom, hva er overføring på funn i det feltet inn mot det som er helt nye fenomener? Hvis vi går fra disse bachelorstudentene da inn i klasserommet, sånn, du har jo massevis av erfaring også i klasserommet som lærer, Maria. Du skal få ordet etterpå, Geir, men læring inni disse klasserommene, når du snakker med lærere nå, når de prøver ut nye Google-verktøy, hva tenker du? Nei, jeg tenker jo, en ting jeg har tenkt ut på det siste, for jeg har også testet disse, flere av disse AI, både bildetjenester og ting, og ser jo enorme muligheter, og kjempespennende. Men du utfordrer også når du hører lærere snakke om at ja, men jeg må ha en plageringskontroll. Jeg trenger et verktøy for plagering, jeg er så redd for at de skal jukse. Og det skjer jo ikke så veldig mye læring dersom du stiller et spørsmål for en tekst som du bare leverer inn til læreren. Så jeg er litt sånn, jeg hørte på en interessant podcast i går om kanskje vi skal, fordi løsningen kan kanskje heller ikke være at alt skal foregå muntlig. Så kanskje vi skal nå få et fokusskifte fra dette med produkt til prosess. En liten tanke om at skal vi nå utfordre elevene på å dokumentere prosessen sin, altså de skal skrive en tekst, hvordan har de jobbet for å komme frem til denne teksten? Mm. Der har vi mange teknologiske hjelpemidler allerede. Du kan skrive en logg, du kan ta bilder, du kan ha video og så videre. Det kan også være en ny tanke i stedet for at plageringsverktøyene skal løpe etter den nye teknologien, for det reser vinner man ikke. Så vi må utfordre oss på hvordan vi driver læringsarbeid i klasserommet med elevene i samspill med den teknologien som vi nå har og får fremover. Ja. Geir, du gikk jo ganske langt som en personlig mening her i stad på scenen og sa at du var skeptisk på en måte til hva den generative AI-en kan brukes til i skolen. Hvis vi legger liksom, ikke hva den kan brukes, men egentlig personvernproblematikken i det. Hvis vi legger det litt til side og så tenker vi sånn ideelt sett, for vi kan også tenke innenfor forskningsprosjekter hvor det er mulig å gjøre andre ting enn du kan gjøre for hele samfunnet. Ja, jeg vil gjerne plukke opp tråden fra det Marie sier om å begynne å fokusere på prosessen, og hvis dere alle husker en sterk læringsopplevelse dere har hatt, så er den gjerne koblet til det emosjonelle også. I den kalde diskusjonen rundt læring, kognisjon, tekniske systemer, standardisering og regulering, så kommer dette veldig sjelden fram. Det vi ser er jo at mange av AI-systemene nå har jo plutselig fått en innebygd evne til å engasjere oss emosjonelt. Det er noe nytt. Det har på en måte, i den digitale verden, tror jeg ikke vi har sett noen andre steder i spill før nå, som også har vært liksom sidelinjen fra skolen. Nå bringes dette inn, eller kan i hvert fall gjøres det, i
kjernen av pedagogiske aktiviteter. Det mange muligheter i det, men det kanskje også noen store farer. Har dere følt diskusjonen rundt replika, for eksempel, som en tjeneste som ble laget av en dame som mistet en venn, tok alle tweets og Facebook-oppdateringer fra denne vennen inn i en AI, og kvernet det ut til å bli en samtaletjeneste. Dette er bygget opp til et firma hvor de kan da få den egen personlige avatar som veldig mange blir veldig glad i. Og når det, hun måtte legge noen restriksjoner på tjenesten sin, fordi det ble rimelig ja, seksualisert etter hvert, men da ble det store protester fra folk som da egentlig følte at de mistet en venn og en god partner. Og poenget her er jo at i den store diskusjonen om kunstig intelligens, er dette intelligent eller ikke, så spiller det kanskje ikke noen stor rolle, fordi at det vi oppfatter som intelligent og emosjonelt tilknyttet til oss, det blir virkelig i sin konsekvens. Og det tror jeg vi må ta inn over oss når vi diskuterer om AI i skolene. Marie, du har bedt om en kort kommentar, men jeg skal bare si at nå åpner vi for spørsmål. Vi har 7,5 minutter igjen, og jeg vet at det sitter mange i salen som har lyst til å spørre. Marie, kort kommentar, og så Sten. Og Kjersti, går av rundt, bare rekke opp handa. Når dere får da det dere skal spørre om, så sier dere hvem dere er, og så får vi spørsmålet. Men Marie, kort kommentar nå. Kort kommentar. Vi må også huske på at det lærere må forholde seg til er ikke bare den pedagogiske bruken av kunstig intelligens i skolen, men lærere forholder seg også til det elevene drar med seg inn i klasserommet fra fritiden, der hvor de engasjerer seg på veldig mange andre arenaer. Det er også en lærers hverdag. Du får en kort kommentar da, Sten, før vi gir første ord. Det er mange veldig viktige utfordringer som både som knyttet til styring og ledelse av skolen, de blir viktigere. Hvis man vil skaffe seg en overskrift til VG, så er min påstand at under 10% av norske kommuner er rigget for å håndtere dette. Det er faktisk alvorlig, for det må de være. Men jeg er faktisk reddere for sånne små, ivrige, små tech-selskaper enn de store, fordi at de store har faktisk orden i, og de er juridisk bunnet av de avtalen de faktisk legger inn jobbet, sånn at mens disse små entreprenørbedriftene umulig kan ha orden på datastrømmene sine, så det betyr at vi har en utfordring på hvordan vi grenseregler skolen gjennom lisenser og kontrakter, som faktisk er, om ikke nytt, helt nytt, så krever betydelig arbeid og kompetanse, både på det skolefaglige innholdet, men også selvfølgelig på de etiske og juridiske rammene. Men vi må aldri liksom overse at det skolefaglige innholdet må være det som faktisk er det utgangspunktet. Det er med stor ydmykhet vi er her på scenen og er foran så mange som har så mye spisskompetanse på det vi snakker om, og som er så nytt. Og nå gir jeg ordet først, og tilfeldigvis så vet jeg at du heter Siv. Men si hvem du er. Er det lyd? Ja. Ja, jeg heter Siv Sørås-Valland, jeg er norsk lektor og daglig leder i Landslaget for norsk undervisning. Ja, det ble nevnt at man må jobbe mer med prosess enn med produkt. I norskfaget så har vi lange tradisjoner for å jobbe på den måten. Så, men vi ser jo at dette her er et problem, eller kan være et problem allikevel. For elevene kan også bruke språkmodellene på læringsundergravende måter, selv om de jobber i prosess. Sant? Altså, vi kan ikke ha kontroll på 30 elever samtidig og hvordan prosessen deres er. Så det er etterlyser litt sånn anerkjennelse av at prosessfokuset er der, men det løser ikke alt. For det andre, metatekster, altså det å skrive om, reflektere om egne prosesser, har også vært nevnt veldig mange ganger. Men GPT kan jo også reflektere over egne tekster, det har jeg prøvd. Den kan skrive i jeg-form om sine egne tekstlige valg, for eksempel. Så det er heller ikke den optimale løsningen, så jeg mener jo at man må kunne jobbe KI-fritt også. Altså, det er veldig positivt med kunstig intelligens, men ja. Hva tenker dere om det? Skal det være tilgjengelig alltid, eller kan det være en tanke å faktisk jobbe i et klasserom uten å ha med kunstig intelligens? Ja, men både og da. Ja, ja. Ja, jeg tror Marie kan ta den. Jeg kan bare starte i hvert fall. Ja. Jeg tenker jo, i forhold til det jeg sa i sted, så ja, det foregår prosesser allerede i skolen, men når vi snakker KI, så den frykten for læreren at du har bare plagiert noe, eller jukset, eller brukt noe, ikke sant? Det er der jeg snakker. Så det er ikke en ny tanke der, men i forhold til hvordan du dokumenterer hvordan du har brukt det der også. Men ja, så tror jeg mistet den neste tanken, for du sa egentlig to ting.
Da kan du få lov til å ta over litt, for du hadde noe, så kanskje jeg kommer på det jeg skulle si. Jeg tror ingen tenker at dette altså den mediediskursen veldig pussig, må man si, for det virker som at det skal brukes til alt. Alt fra å finne kjærester til å svare på livets gåter, hvem man skal snakke med. Altså dette, sånn kan vi ikke bruke det i skolen. Dette må være en skolefaglig ressurs som vi bruker både til nettopp å utvikle de læringsprosesser som helt nødvendige. Og en av lærerstudentene sa det veldig artig i går, for han sa at den sykt irriterende, for den kan jo ingenting om undervisningsopplegg som jeg vil lage. Det en veldig god kritisk holdning, sånn at dette vil være å alternere med bruk av ressurser og sjekker ut mot andre. Men vi kan ikke undra det faktum at de siste 30 årene så kan vi ikke si at informasjonssikker, altså det som sikker informasjon om et bestemt fenomen i samfunnet, de aller fleste, har knyttet usikkerhet til seg. Og det må vi faktisk trene både da, lærerstudenter, men også den kommende generasjonen av elever til å håndtere. Og da faktisk dette en ressurs som man på en avgrenset god måte i læringssekvenser, hvor man kombinerer bruk, ikke bruk, egen skriving, greier å ta i bruk et metanivå, tror jeg kan brukes veldig produktivt. Men det må være veldig god regi på det fra lærernes side. Og det faktisk et av de viktigste funnene som vi har sett på nå fra litteraturen de siste 20 årene. Og da bruker forskerne, som spesielt fra Carnegie Mellon, som de som virkelig kan det etter min mening, pluss noen få andre, bruker komplementaritetsprinsippet, at uten en veldig god lærer, så kan det ha uheldige konsekvenser. For det den tilleggsverdien interaksjonen læreren har, som faktisk skaper signifikansnivåer når man skal måle utbytte, for eksempel. Dette tror jeg ikke vi uenige om, men helt hvordan vi gjør det må diskuteres veldig nøyaktig. Hvis dere nå bare sier hvem dere og stiller spørsmålet raskt, så rekker vi to spørsmål til. Det Enda Dybvik, jeg skriver for Skolemagasinet, som jo har fulgt dette feltet veldig tett og fortsatt skal gjøre. Ja. Spørsmålet jo, da det står i innbydelsen at Oskar tenker å rulle ut dette her i hele landet. Da kan man jo, vet jo at algoritmer har makt, skoleeier har makt, Oskar veldig toppstyrt. Kan departementet slutte seg til at deres modell og deres læringssyn og tenkning skal rulles ut i hele landet uten videre? Ja, jeg skal bare presisere at det kompetansepakkene knyttet til dette som skal rulles ut, ikke kunstig intelligensen. Marie, kan ikke du kort si hvordan du tenkte å gjøre det, og så kan jo du, Geir, kanskje kommentere om KD synes det interessant det LAT-prosjektet gjør. Ja, jeg kan bare si veldig kort at det ingen som skal trekke noe ned over andre, og det viktig med dette med å kan man jobbe ut noen kompetansepakker på bakgrunn av noen erfaringer man gjør, som kan være et tilskudd eller et bidrag til støtte for lærere, for å gi noen ideer til, som, og det kommer jo flere av disse her, altså det kommer fra UDIR, det kommer fra flere, og så kan vi sammen finne ut av hva som passer til hva. Vil du kommentere det, Geir? Jeg kan godt kommentere. Eldar, svaret nei, vi skal ikke rulle ut åpent AI eller KI til alle elever ukritisk i skolen. Tvert imot, vi har jo som en tiltak i strategien at vi trenger trygge sandkasser for å prøve ut hva dette faktisk betyr, og hvordan vi kan håndtere det på en fornuftig måte. Og utfallet av det er slett ikke gitt. Men derfor er vi ekstremt takknemlige for at det kommer opp gode prosjekter sånn som dette. Og vi vil følge veldig nøye med hva LAT-prosjektet og hva UDIR holder på med, og egentlig prøve å lage gode arenaer for å sette disse kunnskapsbitene sammen. Vi trenger mer kunnskap om dette. Vi vet enda ikke helt hva vi gir oss ut på, og at det blir både spennende og kanskje risikofylt, ja, det vi klar over. Et spørsmål til. Jeg var veldig raskt. Jeg vil bare høre med Asker kommune om hvor lærerens stemme i dette prosjektet også, fordi at jo mer som blir styrt med datateknologi og for eksempel læringsstier som dere nevnte, jo mindre valg har læreren på å si at den stien vil vi ikke ha, der vil vi ha. Altså den autonomien som læreren har hatt med valg av lærebøker, papirbøker og sånn, den blir litt tatt fra læreren, så lærerens rolle blir jo veldig endret også der da. Det korte svaret må du gi, Marie, for tiden er ute. Det korte svaret at for oss i vår kommune er det veldig viktig med lærerens stemme. Vi, i dette prosjektet har vi med lærere. Vi har en rigg for det i dag. Vi har direkte kontakt med skolene og lærere i valg og vurdering av de valgene som blir tatt. Og med det så takker vi for denne gang.
Faglig frokost over. Det blir nye til høsten i dette vakre lokalet. Skulle dere tenke at dere har gått glipp av noe, så er det bare å se alt på nytt. For det kommer på YouTube i løpet av en drøy ukestid. Ha en strålende langhelg, og tusen takk for oppmøtet.